I'm just going to put that on. Fish. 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 Ula. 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 Kula. Nä. Google. School. Ser bekne. Farbank. Her show is Farbank. Her show is Sparebanken er besov. Sparebanken er besov. Pise del av det, og nummer 9 hen. Vi på Skype nå snakker vi. Vi har ikke sånn bibelikk på en sånn place av stund. Det er litt orden da, eller noe. Cola. Ha, faen. Cola. Hallo. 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 Cola. One second, I'm sure you know. Kula, sier ko. Kula, ko. Hun har hørt sånn. Kula. Is. Ti. Bæs. Hørte folk snakke is og kjenne ut noe smart. Det er noe snart, men smart is. Well, hello. No. Aho, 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 ah, ah, ah. Ham snakker. Snakker fra min kroppsa. Det er en smart din, men det er en kroppsa i sin kjøvd og... Ham snakker. Hva sier han smart din, is? Han svarte inn. Jeg heter... Så kan du fish alone til komme hit så tide på en nettsvolym her, så programmet her nå det for å dog. Snill kan strømme seg med disse is. Neger. Smart is, og slags du dere med sånn, altså.